Ja, hva du sier, tre fisk, det er bra. Ja. Men det er ikke nok, synes du? Nei, alt for lite. Ja, hva som er bra da, på en sånn tur? For i fjor så hadde du... Kassen var full. Ok. Jeg måtte ta de store fiskene. Det ble på siden. Ok. Så da var det torsk og hysa? Det var ikke torsk og fisk. Ok, ok. Men det er jo litt mat i de her karrene, ikke det? Det er hysa, tror du? Ja. Ok. Det er større enn forrige. En liten tosk, ja, men da har vi... Det var dagens femte. Nei. Men fem fisker, det er jo greit. Ja.